Alright, så hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn er Norvin. Og dere har spurt meg om jeg kunne spille GTA 5 på kanalen. Og selvfølgelig kan jeg det. GTA er jo et superartig spill, så jeg har plukket opp en liten custom job her inne på Solstad Club, som jeg da skal spille nå. Det er et løp. Jeg tror et eller annet er noe sånn parkour-ting i noe GTA 5 eller noe sånt. Vi får se, Jeg har i alle fall ikke prøvd det her før. Der skulle vi ikke, nei. Det skal vi ikke. Ja, ja, uansett. Vi bare kjører på, vi bare gasser på. Vi skal nå opp i høyden og kjører jeg for, skal vi gjøre. Wow, hvorfor må vi sånn her? Wow. Jeg skjønner ikke hvorfor vi sånn her. Ok. Det er sikkert noe utrolig mye hopp og sånn her da. Ah, shit, vi tar backflip jo. What? Nei. Wow. Shit, hva du skrur av rollen her også. Jeg vil ikke ha co-pilot. Shit, ok, ok, skal vi kjøre nå. Vi får komme igjen, kjør på, vi får bare gasse på. Naila eller svinga og sånn der. Vi skal jo så langt også, vet du, herregud. Oi, hvor skal han nå? Ok, vi skal opp her, ja, ok. Det var en rar måte på å komme seg opp her på. Det skal ikke være da, you're out here. Wow. Kan vi komme oss opp med det her? Seriøst? Ok, ok, prøv en minutt, Ok. Hopp, hopp. Der da, Nydelig, Og vi skal opp her, Anna. Det var utrolig mye krøll på denne måten på å komme seg opp, ass. Ok, det er et eller annet noe sånn her som vi er på. Så bare gasser vi på. Ja da. Det går jo sånn smurt. Vet du. Wow. Skulle sikkert ikke her. Jo, vi skulle. Vi skulle her. Og det var, that's it, basically. Ok. det var mappet. Ok. Alright, så har jeg ikke plukket opp bare ett mapp, men jeg har plukket opp to stykker. Så skal vi se hvordan det her går da. Vi skal i alle fall ned hitover, skal vi gjøre. Vi skal ned for vingen, eller på hangaren her. Så skal vi i alle fall bortover her nå. Skjønner ikke hvorfor vi skal hit, men egentlig... Vi får se hva som skjer nå. Vi skal skru ned, ja, Skru bortover. Skal vi gjøre, og pitte her som er det liksom hoten vi skal gjøre, for jeg ser at det er noen annen ting borte her, så. Men vi skulle tydeligvis rundt her. Ok, aha. Og nå skal vi videre, vet du, Nå skal vi langt bra. Vi skal oppover denne dere her. Åh, shit, og vi skal fortsatt bortover. Ok, vi skal ned bakken. Shit, vi hopper høyt også. Hopper dritt høyt. Stopp. Nei, jeg kommer ikke til å stoppe, nei. Ikke stopp. Stoppskiltet her, bryter jeg meg om. Vi får bare skynde oss bortover igjen nå. Ok. Nå ser jeg ut som vi skal på roadtrip her, vi skal på langtur. Men vi skal inn her da, ok. Inn her også. Opp dit. Herregud, her er jo gasstanka eller pakka. Den vil jeg gjerne ikke rasje. Alright, så vi har kjørt et ganske langt stykke nå. Det har ikke skjedd noe spennende, men nå tror jeg nok det er på tide at det skjer noe spennende her, for nå kjører vi... Nå bygger vi oss veldig mye fart her. Vi skal over brua, så tenker jeg at vi egentlig kommer til å skje noe ganske fett her. Håper i alle fall på det beste. Det skjer noe skikkelig fett her, noe skikkelig svært hopp eller noe sånt. Det har vært dritkult. Det har vært skikkelig lent også. Men vi skal bortover, vi skal fortsette. Det ser ut som vi skal svinge inn her. Ok. Nå blir det spennende her nå. Stopper jeg snill i bilen av, vet du. Men nå til nå må det skje noe dritkult her, for nå må vi bygge oss skikkelig mye fart, og vi skal på skikkelig hopp. Yes, vi skal på hopp. Vi skal på et hopp. Nydelig. Ja, ja. Kom igjen. Åh, nei, nei. Vi klarte det i alle fall, vi gjorde det. Men vi ble stykket. Nei. Hvorfor? Spåte noen på taket igjen, han døver det. Heldigvis. Skal sikkert rundt igjen, nå skal vi krasje inn i der, skal vi opp der da. Skal opp igjen. Ok, nå bygger vi skikkelig mye fart her, Nå skal vi hoppe opp, Ja da, Nei. Får vi fart. Vi har noe sikkert da. Vi døde ikke i alle fall. Det er bra. Det var skikkelig rotet til å komme seg bortover på enkelte tingene her, ass. Det må jeg virkelig si. Hvor... Å, herregud, er du seriøs? Uff, jeg
på nok her og hele pakka. Nå henger den pakka. Nå fortsett da. Jeg tror bare fortsett. Kom igjen nå. Ok. Er det hoppet vi skal på? Vi skal sikkert hoppe. Shit! Hvordan i svarteste gjorde vi det her? Ok, vi får respawne, se hva som skjer nå. Vi bygger oss fart her, vi bygger oss fart herifra. Nå er den flunkende nye hele pakka. Nydelig bil, vet du. Ok, hva skjer hvis vi hopper her nå? Vi skal sikkert ikke her, vet du. Vi klarer ikke det. Da kunne vi fart. Vi skal ikke her heller, vet du. Vi skal bortover her. Men da bygger oss fart, vet du. Da bygger oss veldig mye fart, da. Ouch, oh mama. Please hold my hand. Shit. Går det her bra? Vi skal til vannet. Det går ikke bra. Langt unna. Nei, det går ikke. Nå, vet du, kom igjen. Nei, fair and equal. Klarer vi det? Vi må enda med fart. Vi klarte akkurat ikke. Noen små svinger. Nå har vi mye fart. Kom igjen. Ja da, kom igjen. Go for it, baby. Kom igjen. Ja da. Checkpoint. Nydelig. Georgian, ganske bra, men nei, så datt vi til vannet. Nei. Vi skal ikke ned på havets bunn og holde på litt etter fiske eller lek undervannsbåt. Vi skal ikke. Vi skal komme oss opp her. Skal vi opp loopen? Herregud. Ja. Det er heftig. Ja, kom igjen. Ikke. Ja da. Det her er heftig. Kult. Wow. Nei. Vær still. Nei, Gaben, please. Vær så snill. Nå er det i hvert ok, vi fikk en checkpoint her. Ok. Det gjør det litt vanskelig for oss, men vi får i hvert fall prøve det beste vi kan. Wow. Ok, kom igjen, der klarer vi. Nydelig. Se på oppe her. Nei, det var nydelig, ja. Men så krasjer vi selvfølgelig der. Det var ikke det som var omgjør, da. Nei, bare sving tilbake. Ja. Kjører vi. Maksimal fart. Please. Woohoo! Er det for langt? Nei. Ok, vi får ikke bygge oss så veldig fort her nå. Vi tar det rolig. Vi har ikke tastverk. Nå har vi tastverk, for nå må vi komme oss fort opp. Bygge oss fin fart. Oppe her lander vi fint og rolig oppe her nå. Ikke for høyt. Nei, vær still. Der ja. Ok, nå tror jeg vi har det ganske klart for oss. Ser du her? Ja da. Nå er vi på rett spor. Og kommer vi over. Ja, nei. Ja! Vi klarte det. Yes! Vi klarte det. Yes! Vi fikk nesten 8000 nå, det var nesten ingenting. Men det her var dritartig, det her var superartig. Og så jeg vet du, I'm Northwind, yeah. Den lekkere bilen vår. Jeg har fått den spanske som har laget en app her også, det er litt kult også. Vi liker en app her. Så yes, nei, jeg må si tusen helt takk for å stå på videoen her. Custom job i GTA 5, det var faktisk ganske artig. Og hvis du har lyst på mer av det her, så kan du ikke gjerne kommentere hvilken map vi skal spille også. Kommentere hva mappet heter, for eksempel. Så kan dere kanskje nok få det her, så få det til. Så dere får gjerne en tommel opp, det har vært superkult om dere kunne gjort. Dere får kommentere hva dere synes, om dere har lyst på mer eller ikke. Dere får abonner, og så snakkes vi i morgen med en splitter ny video. Mitt navn er Norveien. Hei. Alright.